sann, og hjertelig velkommen til en ny video. I dagens video så blir det stallvlogg. Jeg er allerede i stallen, hestene står og spiser, og det regner så sykt mye ute, og det skal regne hele dag. Så det er litt begrenset hvor mye jeg får gjort i dag, eller hvor mye jeg har lyst til å gjøre ut i regnet. Men vi får se. Jeg vet i hvert fall at jeg må rydde stallen, for det ser litt crazy bomba ut her. Så skulle jeg lage ferdig mat for resten av dagen, fordi akkurat nå så det regner ikke så mye ut akkurat nå. Så jeg tenker at hvis jeg bare går og henter høy, så er det liksom gjort, så slipper man å gå ut når det bøtter ned senere i dag og hente middag og kvelds og sånn. Så det tenker jeg at jeg skal gjøre nå etterpå. Men hesten står så sagt og spiser. Og så skulle jeg ha ridd, men vi får se. Hvis det roer seg litt, så skal jeg ri, men ja, hverken jeg eller hestene synes det er så veldig, veldig gøy å gå ut og ri når det er sånn her vær. Så vi får se, det er ikke krise om det ikke blir ridd. Jeg vet ikke om jeg skal på stevne neste helg eller helga etter. Men det finner jeg i hvert fall fort ut av. Men det hadde vært fint om de hadde fått rørt litt på seg. Men de står for her og spiser, og de er klissvåte, for at hesten har mulighet til å gå inn og ut av paddock som de vil, til dere som ikke vet, ut av boksen liksom, så de har tilgang på paddock døgnet rundt, i tillegg til at de går i andre paddocker, da, og de har jo beite, og nå har de gått mye på ridebanen og sånn, for der har det vært veldig tørt, og så har vi paddocker på toppen ved huset og sånn, så de varierer jo veldig og har mye utetid og sånn, men de har liksom tilgang til å gå inn og ut av den paddocken som de vil fra boksene. Så både BC og Bulle er jo rå på å stå ute når det regner. Jeg skjønner ikke hvorfor de gidder, fordi de blir jo gjennomvåte liksom, og de bare står ute uansett hvor mye det regner liksom. Det er helt sykt, jeg skjønner ikke hva de har laget av, men så det synes de tydeligvis er veldig, veldig gøy da. Men det er ikke så gøy for meg som skal ri de, fordi de driver og tar av og på de våte dekkene, det er ikke så veldig, veldig gøy. Så ja, men nå har jeg fått fôret inne, og jeg kommer til å fôre inne resten av dagen, men når de liksom, den lille tida de venter på frokost på morgen, så står de ute, og hvis det regner, så ja, står det ut uansett, så det er litt dritt, men tida er i hvert fall god og tørr. Hvis jeg rekker, så kunne jeg egentlig barbert tida også, fordi hun er ganske fluffy. Det er ikke så lenge siden jeg barberte henne, men hun er ganske fluffy, så det kan jeg gjøre, men jeg må se litt hvor mye jeg rekker. Jeg har i hvert fall på meg min 3 meter lange UHIP-jakke, så den er veldig praktisk nå som det er kaldt og vått. Den er ikke helt rentett, men den holder litt, liksom. Jeg blir ikke gjennomvåt på 2 sekunder. Så den har liksom, man kan ri med den også, så den har sånn splitt i beina, og bak, nå er den åpen bak, da, fordi den åpner seg hele tiden av seg selv, så det er ganske irriterende. Men jeg er i hvert fall på den, så jeg ser jo ut som, jeg vet ikke hva, men den er i hvert fall veldig god å ha på seg, selv om man ikke ser så fin ut i den. Så på meg øg, som når kjøpte jeg de, hadde i 8. klasse, så de ble offret som stallsko nå, har enda et likt par i svart, som også ble offret som stallsko. Så sånn er det. Som dere ser, så er det en nydelig innsjø utenfor her, så det var jo fint. Hesten står i hvert fall her og tygger og tygger. De har på seg litt forskjellige dekken. De er jo rå. Hei, Billis! De er jo, hesten har på seg litt forskjellige ulike dekken her. De er jo rå på å ødelegge dekken og sånn, så det er sånn, alle har jo egentlig horsewear vinterdekken, og vi hadde masse horsewear vinterdekken som passet til de. Rå på å revne de og ødelegge hjortstropper, og ja, hva enn de driver med liksom. Så akkurat nå best står liksom med, jeg vet ikke hva det er for noen gang, står med litt alt mulig for at hun skal bare holde seg tørr og varm, fordi alt annet er jo ganske herpa. Her er det litt greier jeg kan rulle inn. Men jo, så de har ikke de fineste dekkene på seg, men de dekkene blir jo nesten engangs liksom, sånn som de holder på. Det er jo helt sykt. Men de bryr seg jo ikke om de har på seg stygge dekken, det er jo bare at de skal jo bare være varme og tørre, og det er det jo. Så det er jo i hvert fall greit. Men ja, så jeg kan ikke flekse av hvordan de ser ut sånn
dekkenmessig akkurat. De har ikke helt smashing vinteroutfit, liksom. Men jeg sa at jeg skulle hente høy, men nå begynte jo bare å regne enda mer, så jeg trenger jo ikke å gå ut nå og hente høy hvis det er et sekund hvor det roer seg. Så jeg begynner bare å rydde. Nå står jeg og ruller bandasjer, og så henter jeg heller høy hvis det er et lite sekund hvor det roer seg litt, fordi det er ikke så gøy å liksom begynne med å bli klissvått, fordi da er jeg liksom kald resten av dagen. Og det gidder jeg ikke. Så vi finner på noe annet imens. Det hadde vært veldig fint om det hadde vært litt opphold, så de kunne fått gått litt på ridebanen og rørt seg litt, spesielt Bulle, som på en måte har kommet inn i en liten sånn rutine nå, å stå der, så hadde det vært veldig, veldig fint for han. Han synes jo det er veldig gøy å stå der, og det er veldig, veldig gøy at han liksom er i gang. Hvis dere ikke allerede har sett den, så må dere gjerne se min forrige video, tror jeg det er. Jeg kan få linke til den, på en måte, men der slapp jeg Bulle på ridebanen, holdt jeg på å si. Han fikk løpe litt løst og bevege litt på seg på ridebanen for første gang. Så hvis dere vil se den videoen, så ligger den ute. Den her var litt våt. Den synes jeg var ganske underholdende. Han er jo en veldig, veldig underholdende fyr. Han er kjempemorsom. Og etter at han har liksom begynt å forrøre seg og løpt skikkelig fra seg liksom, på ridebanen, så har han også blitt mye... Altså, han har ikke vært så... Hva skal man si, fiklete, og liksom, han har blitt veldig mye roligere, og så når han har fått ut litt mer krutt. Så det er jo veldig fint da, og neste nå er jo løshoppe, men det har seriøst regnet hele uka. I dag er det fredag, og det har seriøst regnet hele uka, og det skal regne enda mer. Jeg hater... Sånn, regn kan være koselig noen ganger, men det er liksom sånn, ikke når man har rest, fordi jeg får ikke gjort... Altså, jeg er snart fri i liksom... Tia har fri i 2 uker, liksom, og BC har hatt fri i 1, eller 1,5. Men ikke fordi at det har vært regn, jeg ikke har tålt regn, jeg ikke har gideri, men først så var jeg jo 1 uke i Oslo og rei BC, og så kom jeg hjem, og så kom jeg hjem på søndag, og så dro jeg til Oslo igjen på tirsdag på morgen, og var der til lørdag. Så var jeg på Oslo Show på lørdag, men resten av uka var jeg ikke på Oslo Show. Og så da ble det jo 2 uker fri på Tia, fordi jeg har ikke vært hjemme, og den andre uka så har det jo blitt 1 uke fri på BC, fordi jeg har ikke vært hjemme åpenbart. Men så det har vært litt sånn... mye fridager på det, og jeg har ikke hatt så dårlig samvittighet egentlig, for det har vært skikkelig dårlig vær. Så det er liksom ikke noe gøy. Altså, sånn, Tia hater å bli ridd i regn, og det gjør egentlig BC. Jeg tror ikke det finnes hester som egentlig liker å bli ridd i regn. Og det er greit å kjempe seg ut et par ganger, men det er liksom når det regner hele uka, og det er så ukoselig vær. Og så har det heller ikke vært noen stevner nå som jeg skulle dratt på, fordi de har jo liksom Tia har litt sånn, ikke hoppepause, de har liksom på en måte, hva skal man si, prioritert og gjort mye bakkearbeid og dressur på Tia i det siste, etter forrige pay and jumpen egentlig jeg var på for noen uker siden. Så tenkte jeg at av flere grunner. Først så ville vi jo sette følge på Tia, og det vil jeg fortsatt, men vi må se litt, men foreløpig så vi skal ikke sette følge nå uansett. Det måtte eventuelt blitt til våren, så vi får se litt hvordan hva det blir til, men vi har ikke noe hastverk uansett liksom, og poenget er bare at jeg ville bare at Tia skulle ha litt hoppefri, fordi liksom etter forrige pay and jump så gikk det ikke så veldig bra, og så tenkte jeg sånn, og hun bare var liksom ikke så veldig happy egentlig med hele opplegget. Hun var liksom, hva skal man si, hun var så stresset, og liksom, hun blir jo generelt veldig stresset, liksom, og stresser seg selv opp veldig mye, og så tenkte jeg sånn, nei, men
Nei, det var flere grunner, og hun jo helt frisk og sånn, så det ikke det handler om, men jeg bare kjente at resten av året nå så skal hun bare bli ridd masse på bakken, eventuelt treninger og sånn, og så ikke noe stevner eller pain jump, bare ta det litt tilbake til scratch igjen på en måte enda mer, og så bare ha det litt gøy, ikke legge noe press på hverken hun eller meg, og så bare ha det gøy, liksom, som sagt. Og så, ja, får vi se hva vi gjør, om vi setter følge på et eller annet tidspunkt, eller hva det blir til, men det liksom ikke noe hastverk, og ja, jeg vil jo at Tia liksom ikke skal... Jeg vil ikke pushe Tia til noe liksom ikke vil, og liksom... Så jeg tenkte at nå har hun gått av å ha en liten hoppepause, rett og slett, og bare legge mye fokus på bakkearbeidet, og at hun skal slappe av litt. Og ikke... Hun jo veldig rolig og stresset. Nei, hun jo veldig rolig og sånn hjemme, men liksom når hun på stevner eller generelt ikke hjemme, så stresser hun seg selv veldig, veldig mye opp. Så jeg tenker at det fint å bare... Og det har vært veldig, veldig mye med BS og sånn uansett nå, så det har jo vært litt hektisk, selv om på en måte jeg bare har 2 hester som blir ridd, men så det jo liksom... Jeg har ikke 20 hestepassere, liksom. Men jeg bare har en hest som på en måte går mye stevner og sånn, så... Og det jo ikke det at det så veldig mye, fordi liksom... Det finnes jo folk som har veldig mange flere hester som starter stevner hele tiden, men det litt sånn, jeg tar jo hele stallen, hva det jeg har gjort nå egentlig? Jeg tar jo hele stallen selv på en måte, eller jeg får mye hjelp av mamma også da, men det liksom, fordelingen liksom at jeg har hele stallen selv på en måte da, og så hjelper mamma meg selvfølgelig mange ganger mye, men, og det tar jo veldig mye tid, og så det jo på en måte bare mamma som med meg på stevner og sånn, så det liksom begrenset hvor mye, altså sånn, vi ikke 10 personer da, så Tia har liksom ikke blitt helt prioritert på grunn av tid, men hun, hun bryr seg jo ikke om hun på stevner eller ikke, sånn. Så ja, flere grunner, men planen i hvert fall å holde i gang hestene så lenge som mulig i vinter, og bare, ja, BS skal nok gå litt flere stevner i år. Nå denne uka her så har det jo vært mye fri, men det fortsatt litt stevner igjen som jeg har tenkt til å være med på. Så det liksom det, og så skal de holdes i gang i resten av vinteren, men de kommer jo selvfølgelig til å få vinterferie på et eller annet tidspunkt, men jeg tror... Jeg tenker å bare holde det i gang så lenge jeg orker, for den vinterferien kommer til å bli lang uansett. Og så det ikke så vanskelig å gi de ferie på en måte. Så ja, men man kan se på den her lille fri, hva skal man si, greia, altså de ukene de har hestene hatt fri, da kan man se på det som en liten høstferie. Jeg har hatt litt høstferie, og de har hatt litt høstferie, kan man se på sånn. Her har jeg hele ringlighten min faktisk. Det var litt random at jeg hadde den her, men jeg pleier å bruke den i videoer noen ganger, ikke når jeg vlogger da, men på andre videoer. Jeg bare skjønner ikke hva jeg skal legge den. Vi legger den her enn så lenge. Bare begynner å rydde i hvert fall, og så får vi se hvor mye vi får gjort i dag. Det ikke så krise om hesten fri, for det liksom... Ja, det ikke så mye mer man får gjort, på en måte. Vi har jo ridehus 5 minutter unna, men jeg skjønner at jeg ikke orker det nå, å drive og ri bort dit. Så de får bare ha fri, men hvis det blir opphold et lite sekund, så skal jeg prøve å få ridd, eller gjort et eller annet med dem, men ja, vi får se hvor mye vi får gjort i dag. Så skal jeg i hvert fall rydde opp. Dere kan se i hvert fall stallen ut nå. Det har vært verre, men sånn ser det der. Her. Ja, så det nok å gjøre. Jeg håper det her en grei nok vinkel. Dere ser i hvert fall hele stallen. Så blir det fort film, og så, ja, dere får ignorere min 3 meter lange jakke, som sagt. Den ikke så fin, men den veldig, veldig varm, så vi trenger ikke å tenke på det. Your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta
just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. Jeg er ferdig å rydde. Jeg tror det er så godt som det kan bli. Det er litt sånn vanskelig å rydde, fordi ja, det er jo sjabraker på tørk, og de dekkene, den nederste dekkene her er vått, og det får jeg liksom ikke hengt opp, så jeg skal henge det opp etterpå, eller en annen dag, men ja, det er ikke så bra at det ligger vått og krøll og sånn, men det er liksom bare litt umulig akkurat nå, men jeg skal fikse en løsning til det senere. Men ja, jeg får kosta, og her så ligger det litt søppel, for jeg hadde ikke søppelsekk, så da måtte det gå der frem til jeg får kastet det. Her er det liksom, dere ser jo her er det jo, som jeg også snakket om tidligere, så er det ikke betong her, så det er litt vått, men det skal komme betong etter hvert. Men jeg overlever enn så lenge. Det er sykt mye høyposter her, og de skal jeg få ryddet opp senere, men de får være det akkurat nå, så er det noe varmestamp og noe opplegg her. Så det er liksom, jeg får ikke gjort så veldig mye med det, og så her, sånn her får det være, og her skal det jo etter hvert bli noe greier, men ja, så det er så godt som det kan bli i forhold til hvor at jeg ikke får tørka ting ute, at det er vått, og det er ja, litt sånn vanskelig, men jeg synes i hvert fall at det ble mye bedre. Hestene har fortsatt mat, jeg ga de en del. Jeg tror at, fordi altså, det var helt sjukt hvor mye det regnet i sted, men jeg vet ikke om man ser det, men det regner fortsatt en god del, men i sted så regnet det helt sykt mye. Men jeg lurer på om jeg skal løpe og hente høy. Jeg tenker at jeg løper og henter høy nå, og sånn at jeg har gjort det, for at jeg orker ikke å stå i regnet etterpå når jeg skal fôre middag kvelds, så kan jeg ha det klart her. Men nå regner det ikke så mye, regner fortsatt sykt mye, men det er bedre enn det i år i sted. Så jeg tenker at jeg skal løpe og hente høy, og så kommer jeg nok til å bli fiskevåt. Men ja, også, altså jeg tror seriøst det lynet av tordenen, for at det hørtes veldig, veldig sånn ut, og så ble det plutselig helt sånn, det bare blinket på hele himmelen, så det gjorde det nok. Så det er også en grunn til at man ikke trenger å gå ut og ri nå. Men jeg tenker i hvert fall at jeg skal børste bulle litt og ordne litt med han, og ja, gjøre litt med han, holdt jeg på å si, og så eventuelt barbere tida etterpå, jeg får se. Men nå skal jeg i hvert fall gå og hente høy, jeg får ikke filmet det, for da dreper jeg kamera. Så ja. Sånn, da har jeg lagt frem høy, det er middag og kvelds til alle her. Bulle har sitt der. Jeg tenker at jeg lager klart frokosthøy også til i morgen etterpå. Men nå så tenkte jeg å børste Bulle litt. Han kan få litt spa-day, siden han er jo en stjerne han også. Så han skal jeg ta ut nå, og så sette den på gangen, og så ja, få litt spa, rett og slett. Akkurat nå så har jeg ikke på mikk, men jeg håper at dere hører hva jeg sier. Men det er i hvert fall viktig å ha på seg hjelm når man holder på med disse unge hestene. Så jeg har min kjære Stamchill-hjelm med solskjerm. Den andre er i hengeren, så den orker jeg ikke å hente nå, for da blir jeg klissvåt. Men så det blir i hvert fall solskjerm og hele pakka her. Men det er i hvert fall viktig med beskyttelse når man holder på med unge hest, fordi det kan jo alltid skje noe. Så det er i hvert fall viktig å tenke på sikkerheten når man holder på med unge hest og generelt hester, men ja, i hvert fall unge hester. Det er i hvert fall viktig å tenke på sikkerhet når man holder på med unge hest generelt, og heller være på den sikre siden, så da er det viktig å ha på seg hjelm og vest eventuelt, og sånne ting. Så ja, men nå skal jeg i hvert fall hente Bulle. Sånn, da har jeg dyret på gangen. Han er klar for å bli børstet, så jeg skal ta dekkene hans og sånn, og så, ja.
Altså, han røyter så ekstremt mye, så jeg tenker at jeg begynner med den her. Det sånn som for å ta bort når de røyter og sånn. Den veldig bra. Jeg har hatt den siden sikkert 2020 eller noe, så den ganske gammel, men den veldig, veldig bra. Så jeg skal prøve å få så mye hår som mulig. Han synes det skikkelig deilig å bli børstet. Han elsker det, og han har blitt så grei og liksom rolig og hva skal jeg si, håndterbar i det siste. Noe som veldig, veldig gøy. Det veldig gøy å se framgang og prosess på spesielt så kort tid, for jeg har egentlig ikke begynt å gjøre noe mer veldig spesielt med han før nå. Sånn, jeg har jo børstet han på gangen mye og liksom sånne ting tidligere, men ikke liksom jeg har hatt den på ridebanen og leid han så mye og sånn. Han har blitt leid til paddock sånn, men da liksom mamma har gjort det, og da har han vært litt bøllete, men han ikke det nå lenger. Men han jo ikke bøllete, det bare for at han 2 år, og han litt leken og sånne ting, og synes det har litt mye energi, liksom. Men han en ekstremt grei hest og 2-åring generelt. Jeg synes han helt fantastisk. Altså, han så sykt tjukk mann. Det helt sykt. Det tar liksom 3 år å klippe den, typ. Neida, men den ekstremt tjukk. Ja. Jeg synes at han har vokst litt da, så han var jo veldig liten når vi fikk han, og så har han alltid vært litt liten, men han har alltid vokst ekstremt jevnt og fint i kroppen hele veien, og liksom aldri vært noe sånn spinkel eller sånn typisk, hva skal man si, noen åringer og liksom når de den, altså de blir fort veldig spinkle, ikke den fineste alderen liksom, men han har alltid vært liksom veldig kraftig og fin hele veien, og aldri vært noe særlig spinkel liksom. Han spiser jo veldig godt, så han har jo heller aldri vært noe tynn da. Han jo god og kraftig og spiser absolutt mer enn nok. Akkurat nå han en liten kule, men han synes liksom, han har alltid vært fin i kroppen, og det tror jeg har ekstremt mye å si. Altså, han så rolig og grei å børste. Det helt sykt, faktisk. Han ekstremt grei. Jeg driver og spiller en TikTok samtidig, så det litt sånn jeg liksom går rundt med mobilen og filmer på kamera, så det litt mye. Men ja, altså typ alle børstene mine ligger i stevneskapet, så det litt slitsomt. Men hei du, jeg skal i hvert fall ta høvene, øve litt på å løfte beina og sånn. Han har blitt veldig flink på det og sånn, og har egentlig ikke vært så veldig mye problem med det. Så det jo også veldig fint. Han veldig enkel på alle mulige måter egentlig, så det ikke så mye det mye å trene på, men det ikke sånn, han har liksom ikke noe issues eller noe, han liksom bare veldig, veldig grei på alt mulig egentlig, og det gjør det selvfølgelig veldig mye lettere også. Og jeg tror liksom ikke at han egentlig kommer til å være så veldig vanskelig å ri inn heller, for han veldig rolig, han veldig kul type, han ikke noe skvetten eller noe dum, eller liksom, på ingen måte han liksom ekstremt smart og tåler mye liksom, så jeg tror egentlig han ikke så forferdelig vanskelig å ri inn, for å være helt ærlig. Men nå skal jeg i hvert fall ta litt høver.
Jeg tenker at jeg skal ta på en dekken nå. Jeg hadde egentlig tenkt å liksom, ta på litt sal og liksom, sånne ting, men jeg tror jeg kjenner at jeg må ha litt dårlig tid, så jeg tror jeg skal begynne å redigere denne videoen her, sånn at den rekker å komme ut i tide. Og det regner, og så skal jeg kjapt fylle opp litt høyposer og sånn, men han har vært veldig, veldig flink, og så tenker jeg også at det er lurt å avslutte nå som han har vært flink, liksom hele tiden, det har ikke vært noe tull eller noe, så da, liksom, han har jo stått her, jeg vet ikke hvor lenge han har stått her, men han har stått her noen gode minutter her, så jeg tenker at man kan si seg fornøyd med det, og så heller gjøre mer i morgen igjen og sånn, men han er i hvert fall sykt snill og grei, og ja, veldig flink, har fått børstet han greit over og tatt høver og alt mulig, og fått gitt han godis hele pakka, så jeg tror han er veldig, veldig fornøyd. Så skal jeg ta på dekken, og skal han få komme inn i boksen, og så skal de få litt mer mat og sånne ting. Så tenker jeg at jeg er ferdig for i dag. Hvis det blir opphold senere i dag, eventuelt så skal jeg prøve å få i hvert fall slippet ut på banen, så de kan få løpt litt, og så får vi se, men jeg har liksom gjort det viktigste, og så møkka jeg, og etter jeg hadde frokost, så møkka jeg boksene til alle her og sånn, så det har jeg gjort, men jeg glemte å si det, men jeg gjorde i hvert fall etter jeg hadde frokost, og så det er liksom gjort, alt av stallarbeid og sånn er gjort, og så ja, men nå skal jeg få sette han i boksen, eller jeg skal ta på dekken, og så skal jeg sette han i boksen. Så ja, men jeg er veldig, veldig fornøyd med han, har vært veldig, veldig flink. I was quietly protective of my heart to reassure that I couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door.